Samferdsel handler om å skape bo- og næringsattraktivitet i hele landet. For å kunne gjøre dette må vi få mest mulig ut av hver krone vi bruker på samferdsel. Vi må bygge mer vei for å øke trafikksikkerheten og redusere reisetiden, og vi må optimalisere jernbanen for å redusere forsinkelser og dermed øke punktlighet og sikkerheten. Det var med dette for øye at Solberg-regjeringen gjennomførte en rekke reformer som bidro til nettopp det ovennevnte. I løpet av de årene jeg har pendlet med tog fra Telemark til Oslo, har det skjedd veldig mye. Tidligere gikk det 1 tog i timen, og man heldig gikk det 2 tog i rushen. Togreisene kunne ta opp mot 2,5 timer. I dag går det 3 tog i rushen hver vei, og den raskeste er fremme på under 2 timer. Mye av denne reduksjonen i reisetid skyldes bedre baneinfrastruktur, men også reformene som er gjennomført innen jernbanesektoren under Solberg-regjeringen er av stor betydning. Disse reformene har bidratt til å øke effektiviteten på banen og bidratt til å redusere reisetid og øke antall togavganger. Reversering av jernbanereformen kan nok føles veldig berusende for enkelte i denne sal, men det vil nok gi umiddelbar effekt på togtilbudet. Og de som vil bli aller hardest rammet, vil være de vanlige folka som regjeringen tidligere ga uttrykk for å være så veldig opptatt av. Det kan hende at retorikken har møtt virkeligheten og prioriteringene har endret seg veldig. Videre må det sies at en reversering vil påvirke midler som er tilgjengelige for vedlikehold og utbedringer. Men i tillegg til denne motviljen mot endringer innen jernbanesektoren ser vi også at regjeringen går langt i å skrote veiprosjekter som er av stor betydning for næringslivet og industrien. I mitt hjemfylke Telemark er E134 et godt eksempel. Regjeringen velger å skrote et prosjekt som gir direkte effekt på næringslivet på Notodden. Administrerende direktør Jan Fredrik Karlsen på Uptime Subsea sier til avisa Telen i dag at regjeringens pauseknapp for nye E134 er et alvorlig skudd for baugen på bedriften. Karlsen ønsker å utvikle selskapet Notodden. Notodden er en distriktskommune for de som ikke vet det, men regjeringens manglende vilje til å prioritere det som er viktigst først, bidrar til at selskapet går usikre tider i møte. Investorene vegrer seg, rekruttering av personell med nødvendig kompetanse uteblir, og ikke minst transportveien for varer inn og produkter ut til eksport rammes av regjeringens manglende evne til å prioritere. La meg altså legge til at Senterpartiet begynte å snakke om utsettelse og skroting av E134 lenge før Russlands invasjon av Ukraina. Allerede i november-desember i fjor kom de første signalene om dette. Avslutningsvis vil jeg si følgende. Det er svært trist å se at vi har med en regjering å gjøre som prioriterer retorikk foran realiteter og rir sine kjepphester inn i solnedgangen med stor stolthet. En slik tilnærming skader privatpersoner, næringslivet og vårt omdømme som nasjon. Takk.